De som ligger et skritt foran, sikter alltid mot nye mål. Ved å være raskere, ved å finslipe teknikken, ved å ta de rette avgjørelsene, akkurat når det gjelder. Men suksess handler ikke bare om å nå målet. Det skal jo være litt gøy på veien. BMW har størst utvalg av plug-in hybrider med firehjulsdrift. Spar inntil 42 500 på en rekke modeller.